Vennene som står og ser på. Hallo! Så er det en ensom tulling oppi der. Hallo, bloggen. Da er jeg i bunnen av Thaiet. Ikke Thaiet på Eidsvoll, men Thaiet i Nittedal. Åpnet meg litt sår alt i går. Så derfor utgikk da fellestrening med Nittedal skiklubb. Ikke det at jeg har blitt skiløper, men det er kult å prøve nytt. Så i dag så kjører jeg ut alene på nye sko fra Hoka Hoka. Med stava, hufsøkt. Det her er en skikkelig hard økt, og rock the microphone straight from the top of my dome. Freestyler, rock the microphone, carry on with the freestyler. Shit, ass. Da er elgkupsintervallene gjennomført. Befinner meg nå i skogen et sted. Tåke. Klokka er 20:15 på morgenen. Første økt er straks gjennomført. For dere som lurer på hvordan elgkups ser ut, og hvordan en syklist tar elgkups, så skal jeg ta oss og vise dere. Shoutout til skilandslaget. Pass dere når de stavene her kommer i skiløpa. Som dere ser så er teknikken, den er ikke som akkurat noe skryt av. Spensen er heller ikke noe skryt av. Generelt ikke noe skryt av. Men jeg har jo trua på å prøve nye ting. Og så, etter at man har gjort noe en gang, så kanskje man lærer seg hvordan det skal gjøres.